Velkommen. Velkommen, velkommen til kveldens økt om veien til trelldom. Det jo en, egentlig en finere måte å si hva det vi skal leve av etter oljen, Svein, det det? Ja, det det. Men folk fryser litt til her når man sier det. Vi pakker litt grann inn for å gjøre det litt mindre smertefullt, tror jeg. Med god grunn, for at det jo, en, det jo en stund igjen. Det en stund igjen, og det litt det vi skal snakke om i dag. Vi Svein Vatne og Erik Bergesen, og skal være programleder i kveld. Svein skriver vanligvis Real FAP, til å ha en ordentlig jobb her i Stavanger-regionen. Det jo godt å vite. For en slags, vi skal ikke leve av satire, altså vi skal ikke snakke om hva vi skal le av etter oljen. Nei. Vi skal kanskje le av, men det faktisk satire vi skal leve av, det kommer det snart å finne ut av. Vi har noen ordentlig kapable folk som skal fortelle oss fra sitt faglige ståsted hva de tenker rundt dette her. Så vi skal ha en debatt om en liten stund. Men først så lurer jeg litt på, Eirik, hvordan synes du det å komme til Stavanger og se blodet flyte i gatene? Det er litt spesielt. Jeg må si det. Altså, vi jo sammen om et satireprosjekt i Oslo som heter All Makt. Ja. På teaterkjelleren en gang i uka. En gang i måneden. Oslo folk overdriver alltid det en gang i måneden. Ja, gjør det. Nå tok det meg igjen. Men jeg synes det er spesielt. Jeg klarer på en måte ikke å la være å lure på ja, altså, hvorfor dere ikke bare begynner å jobbe i et universitet, statlig departement. Ja, eller i media, sånn som dere gjør. Ja, vi jo tross alt i 2017. Altså, hvem her det som ikke har sin egen podcast? Ja, det noen som ikke har det. Er det bare sånn i Oslo? Ja, jeg tror jeg det, kanskje. Kommer hit, det kommer hit. Bare gleder deg. Ja. Men altså, temaet hvordan vi skal unngå å bli fattige igjen i Stavanger. Og hvordan skal vi unngå det? Ja, jeg tenker at Stavanger klarer seg alltid. Altså, det var en gang man sa, hva skal vi leve av etter Silla? Og ja, det kommer garantert en eller annen naturressurs, tror jeg. Og redde dere, så dere slipper å jobbe hardt og kan tjene grisemye penger. Og etter oljen kan dere for eksempel ja, la være å klippe håret på hverandre, tenker jeg. Og så saksøke noen når det blir påpekt. Kan det være en karrierevei? Ja, absolutt. Det høres plausibelt ut. Altså, det mange ikke vet om denne saken, kanskje selv i Stavanger-området, er at Løgnaslaget har en fortid. De helst ikke vil snakke om, på samme måte som Senterpartiet, som hadde en del utsvevende ungdomsår under navnet Bondepartiet, så het faktisk Løgnaslaget Lygen Nazilaget. Altså, nå må jeg stoppe han litt igjen, for dette, han skjønner jo ikke dialekten, og vi sa jo Løgnaslaget, og dette her bare en stor misforståelse. Nei, jeg er misforstått. Klager, jeg visste at jeg ikke burde komme til sammen med å kalle folk nazister, sånn helt uten videre. Ja, jeg håper bare ikke de saksøker oss for å avsløre det, men altså, for så vidt det jo greit nok, for Brynjar Meling skal jo også ha noe å leve av litt olje. Han skal det, og... Altså når dere ser ja. Hvordan det går når vi faktisk klipper hverandre på håret her. Hvis du klipper... Ja, det var det jeg mente å vise. Ja. Så er det jo ikke alltid det går like bra, og det er kanskje greit at vi lar være å klippe hverandre på håret heller. Harald her sier i en veldig kort kommentar at det er siste gang han klipper håret på Bryne. Men Svein, dere må jo ha andre alternative yrker her enn bare frisørnekter. Ja, ja, og noe vi i Stavanger er flinkere til enn alle andre, er å få unger. Og så gi ut en bestselgende bok om å få unger. Folk ellers er rett og slett ikke flinke nok til å profitere på det at de får barn. Hvis du tenker over hvor mange unger som blir født i Norge hvert år uten at det blir gitt ut en bok om det, så er det så mye bortkastet penger. Ja. Men altså, det var jo lenge håp om at periferi-Norge skulle leve av mote- og tekstilindustri. Ja. Men det håpet fikk et skudd for baugen da Moods of Norway gikk konkurs tidligere år. Ja, men det er likevel ingen grunn til panikk. Jeg kan forsikre dere om at vi menn fra periferien klarer å klære smakløst selv etter dette lille tilbakeslaget. Bare se på samferdselsministeren her. Ketil Solvik Olsen var sist uka på besøk hos kongen og hadde kledd seg ut som solkongen. Men altså, Moods of Norway, de var jo gründere. De andre kan vel også leve av å gründe? Ja, men hva skal man gründe? Det er jo ikke så viktig, men altså, som gründer så får man jo ting som altså, kjemper mye i statlig støtte, for eksempel. Så skal man leve av det. Ja, Innovasjon Norge. Ja, og så bare se her, for eksempel. Men altså, kan man leve av kunst og kultur, da? Det er jo noe som blir foreslått at man skal kunne leve av etter året. Ja, altså, bare se her, Svein, og dere andre også. Altså, her ser vi et bilde av en nydelig skulptur som noen har laget.
Ja, men alvorlig talt, altså dette ser jo jeg hver søndag morgen langs veiene på Jæren. Det er bøndene som fyller kjører på vei hjem fra byen, og så kolliderer de og lar jordbruksutstyret liggende i grøfta. Men det er jo et kjempepotensial. Dette er jo vakkert. Altså, noen har betalt 400 000 kroner for dette her. Og altså, bøndene på Jæren, de kan bare avvikle gårdene sine. Ja, god plan. Og i tillegg til det så kan vi jo leve av pikk-turisme. Ja, altså gjenreisning av trollpikken. Det burde jo sysselsette anleggsbransjen i hvert fall i Rogaland. Ja, og så når de har liksom heist den opp igjen, så kan de leie noen arbeidsledige ungdommer til å rase den ned. Og så kan de holde den gående sånn i en evighet. Det blir liksom anleggsbransjen sitt svar på Viagra. Men fotball da? Kan vi leve av det? Nei, nå må jeg stoppe deg her, for du er i Stavanger, og jeg vet ikke helt om det er så lurt å tulle med Viking. De eneste som kan leve av fotball i Rogaland er egentlig psykologer. Du, men i Kristiansand så har du funnet ut hvordan de skal sysselsette ungdom etter oljen. Disse flotte ungdommene for eksempel, de hadde i år sommerjobb som veiskilt fra 8 til 4, og altså, arbeid gjør fri. Ja, ja. Politikerne blir jo ofte beskyldt for ikke å ha noen plan for hva vi skal gjøre etter olje. Men de har som regel en plan selv for hva de skal gjøre etter olje. De skal ha toppjobber i internasjonale organisasjoner. Ja, men Jens Stoltenberg, han er ikke så fornøyd med dette her. Han skal til og med ha en rolle i den nye Emoji-filmen. Skal vi se her. Han har planlagt det fra Hollywood-karriere han etterpå. Ja. Og det som, hvis du klikker videre til neste bilde, som du så vidt inn på, regjeringen har jo opprettet et nytt selskap som skal bygge veier. Og det mange ikke har fått med seg er jo at de skal bygge fullekjøringssikre veier. Og det er såpass krevende i bratte, svingete Norge at det blir det største sysselsettingstiltaket i Norge noensinne. Men, altså, eller det blir kunstverk da? Ja, eller kunstverk, på Jæren. Ja. Men altså, da Norge slukket FM-nettet, så var det ikke det bare slutten på en epoke. Det var starten på noe nytt. Og for første gang så fikk jo den nasjonale kronikkindustrien en hel haug med arbeid. Og i tillegg så var det bare alle de psykologene som ikke var opptatt av fotball og fotballtraumer. De kan jo ta seg av altså, alle DAB-offrene. Ja. Så nå må lytte til religiøse nærradiostasjoner i bilen. Ja, og potensialet for selvhjelpsbokindustrien er jo også kjempestort. Altså bøker som «Hvordan snakker med ungene om DAB?» eller «Da Radio Sør-Vest nesten tok over livet mitt», kommer jo til å bli bestselgere i Rogaland. Du, vi nærmer oss slutten her, Svein, men mange kan jo ta videreutdanning og få ny kompetanse. Jeg fant kar her. Altså, Øystein i barne-tv-programmet Øysteins Blyanter, han tok endringsledelse på BI. Blitt sikkerhetsrådgiver, han. For Donald Trump. Altså, det er jo... passer jo perfekt. Trump har jo slitt jo litt med tekst. Så dette med... altså, det kunne være tegninger, ja. Sånn Trump lettere kan forestille seg hvordan verden henger sammen. Altså, kort oppsummert, der er faktisk ingen grenser av hva vi kan og skal leve av hvitt olje. Og i mellomtiden så skal vi leve av konferanser der vi diskuterer av hva vi skal leve av hvitt olje. Og det er da kanskje på tide å presentere vår litt mer faglige innleder, Torger Høyen fra Skagenfondene, som skal ha en liten, ja, litt mer alvorlig innledning enn det vi har hatt nå da. Torger, vær så god. Bare prøv å få litt opp. Sånn. Det ligger best å stå, tror jeg. Først var det 40 minutter, og så var det 20 minutter jeg skulle snakke, og så ble det 10 minutter, og da måtte jeg skrive det ned. For ellers ble det jo alt for mye snakk. Det var programmet. Jeg må bare lese ut. Dette minner meg... det minner meg også med... En kompis som jeg på Bryne, som måtte gifte seg når jeg var 18 år. Hvis du vet hva det betyr. På Bryne så var det veldig klart hva det betyr i hvert fall. Og så han var 18 år, og han måtte gifte seg, og så skrev Sviger for talen til han. Og så sto han der, og når han skulle holde talen, så fant han ikke talen, så sa han det. Midt oppe i alle lendigheten så finner jeg ikke talen.
Her fant jeg han. Når Jan Inge spurte meg om jeg ville delta og snakke om velferdsstatens utfordringer, når oljealderen kanskje går mot en hell, så sa jeg ja til det. Og så ble jeg selvsagt veldig overrasket når jeg så at det skulle være debattanter nærme, og blant deg og til ingen fornedrelse av June og Torfinn, så ser jeg at Erling Holmøy er debattant. Og da fikk jeg følelsen av å måtte hoppe før Willoch. For det er en som kan noe om velferdsstatens langsiktige utfordringer, så er det Erling Holmøy, som er i SSB, og som er Håbegg godt kjent for sine utmerkede analyser. Så hvis jeg sier noe feil, hvis jeg sier noe i dag, og han sier noe annet, så må du høre mer på han enn på meg. Ok? Men ok, veien til trelldom, det høres så grevelig ut. Men la oss nå gå 60 år tilbake i tid. Da var Venezuela et av verdens rikeste land. Per innbygger så var inntekten målt med BNP, kjøpekraftjustert, Erling, så var inntekten høyere enn i USA. Og et godt stykke høyere enn i Norge. 60 år tilbake i tid, 1957. I år så anslår en, dette er et anslag, men en anslår at BNP per innbygger, kjøpekraftjustert, er 30% lågere per innbygger enn det var for 60 år siden. Venezuela ble demokratisk i 1960. Nå er det autoritært. Det var det jeg hadde i tankene snakket om, veien til trelldom. Hovedårsaken i Venezuela til elendigheten er politisk vanstyre, og ett element er en kraftig vekst i offentlige utgifter, som lenge lot seg finansiere på grunn av landets enorme oljereserver. Men så, kan det samme skje i Norge? Neppe, vil de fleste si, og de kan ha rett i det. Men etter mitt skjønn så betinger det langt større edruelighet i bruk av penger enn det politikerne har stått for i de siste årene. Og det høres løye ut at jeg kan si noe sånt. For tilsynelatende så har den norske stat bunnsolide finanser. Inntektene har i mange år vært langt høyere enn utgiftene for offentlig sektor. Stat, kommuner, fylkeskommuner. Og staten har bygd seg opp en samlet finansiell nettoformue på 9,5 billioner kroner. Eller de som ligger heller milliarder, 9500 milliarder norske kroner. Det var formuen per 30. I slutten av juni, ifølge SSB. Så hvorfor sier jeg da tilsynelatende høye overskudd og en enorm formue? Offentlige utgifter i Norge er nå på et veldig høyt nivå. I fjor så brukte politikerne på Stortinget, i fylkene og i kommunene til sammen, men jeg har konsolidert det, eller SSB har gjort det for meg. De brukte til sammen 1,6 billioner kroner. Det vil si ca. 300 000 kroner per eneste innbygger i landet. Ble brukt. Og så har det vært en høy vekst i utgiftene. Fra 2012 til 2016, for å ta en fireårsperiode, så økte de med 5,9% per år i snitt. I samme perioden så økte inntektene, og da inkluderer jeg inntektene fra finansformuen i betydning
renter og utbytte på finansformuen, ikke kapitalgevinsten. Renter og utbytte, oljeskatt og andre skatter, de inntektene økte totalt med 0,2% per år i samme periode. Fremdeles så har offentlig sektor et overskudd. Jeg forholder meg til 2016-tal, for dette er vi ikke ferdige med året enda, og 2016 det har vi mer eller mindre et regnskap. I fjor så var overskuddet på 126 milliarder kroner. Men dette overskuddet var 70% lågere enn det var i 2012. Så vi kommer fra en periode med svært høye overskudd. Derfor har vi finansformuen. Til en periode med mer moderate overskudd. Og jeg tror at det blir enda mindre overskudd fremover i tid, og at det kanskje bare er et tidsspørsmål før det blir underskudd. Og spørsmålet er hva som skjer da. Offentlige finanser står for tre hovedutfordringer. Petroleumsproduksjon, altså produksjon av olje og gass i volym, har sannsynligvis toppet ut. Det kan skje teknologiske gjennombrudd, store, gigantiske funn, som gjør at den spådommen jeg nå kom med, er feil. Men sannsynligvis så har vi sett toppen. Og det medfører troligt at inntektene til offentlig sektor i Nordsjøen krymper fremover. Jeg kan ta feil der også, for det kan være at selv om volymet går ned, så går olje- og gassprisene så mye opp, at inntektene går opp. Jeg vil ikke gå inn på olje- og gassmarkedet, annet enn å si, enn jeg tror at den nye teknologien for å utvinne olje i USA har endret rammevilkårene for olje- og gassprisene totalt. Så vi skal ikke se for oss det som er veldig sannsynlig at oljeprisen går markant opp, og nå ligger det på ca. $60 per fat. Det andre punktet, med tanke på utfordringer for velferdsstaten, det er en lågere vekst i avkastningen på statens finansielle formue. Og det kommer av to grunner. Det ene er at den finansielle formuen, hvor oljefondet selvsagt er største andel, tilføres mindre midler når overskuddet blir mindre. Det andre er at på grunn av at rentene er låge, så forventes det lågere avkastningsrate per krona investert i denne finansformuen enn det mest tidligere så for oss. Den tredje utfordringen det er at befolkningen eldes. Antall personer over 67 år utgjør nå ca. 20% av personer i yrkesaktiv alder. Og yrkesaktiv alder er de som er mellom 20 og 66 år, ifølge SSB. Og den andelen av de som er 67 pluss i forhold til de som er mellom 20 og 67, den ventes å øke jevnt og trutt til ca. 40% om 40 år. Over tid så vil summen av disse faktorene, gitt farten vi har hatt på de offentlige utgiftene, trolig medføre offentlige underskudd. Og det kan skje raskere med trur, gitt visse forutsetninger, og det kommer tilbake til i debatten. Med å si når jeg tror det kan skje. Men hva vil da skje når offentlig sektor begynner å gå med underskudd? Eller de kan jo unngås. Hva vil skje? Jeg tror at politikerne først vil prøve å heve skattesatsene. For det kan gi økte skatteinntekter, og dermed så forsvinner underskuddet. Okay? Men vi har allerede så høye skattesatser i Norge
at det er grenser for hvor mye du kan øke de før økte skattesatser gir lågere skatteinntekter. Der er gjort en del studier på dette, den såkalte Laffer-kurven. Og jeg leser en tilsynelatende veldig god studie gjort av en svensk økonom av OECD-land. Så vi identifiserte 5 OECD-land som har kommet på feil side av Laffer-kurven. Det vil si at den marginale skattesatsen på arbeidsinntekt, og da må du tenke lønninntekt på det du tjener, på siste kroner du tjener, inklusive arbeidsgiveravgiften, som jo er et helt feil navn, som er da også en skatt på arbeid, betalt av arbeidsgiver, men tatt ifra arbeidstagerne. Det er 5 land som har et så høyt skattenivå at hvis du senker skattesatsene, så vil du øke skatteinntekten. Her var snakket om arbeidsinntekt. Norge er ikke det, er blant de. Men Sverige og Danmark og Finland er blant de. Ok? Jeg tror forskjellen er at vi har brukt oljepenger i stedet for å heve skattesatsene. Om den studien holder, han er ikke publisert enda, det er et working paper. Om den publiseres og om den står seg, det gjenstår å se, men det er det beste jeg kunne finne av oppdatert informasjon om følsomheten med hensyn til skattesatsene. Ok, så det er grenser for hvor mye du kan øke skattesatsene og fremdeles øke skatteinntektene. Alternativ nummer 2, det er å begynne å spise av den offentlige formuen. Den offentlige finansielle formuen. Det er da en snakker om å bruke oljepenger. Altså, det uttrykket vil helst unngå, for dette, det blir brukt på så feil måte, føler jeg ofte. Altså, staten har ikke brukt, så lenge staten ikke har underskudd, så tror jeg folk flest ikke skjønner helt riktig hva han sier at den bruker av oljepenger. Eller bruke av oljefondet. Men hvis en kan begynne å selge under verdipapir, du selger aksjer, du selger obligasjoner i oljefondet, i andre fond staten har, og så på den måten finansierer du en økende utgiftsnivå. Men selv om formuen er veldig høy, så vil det ikke gå så mange år før formuen blir fordufte. Nå er jeg snart ferdig. Å låne penger for å finansiere et stadig høyere utgiftsnivå, det lar seg neppe gjøre. Fordi at du får ikke lånt penger hvis ikke de som låner penger i kreditorene tror at du har til hensikt å tilbakebetale lån med decent rente. Og det har han ikke tro på hvis utgiftene planlegges og øker videre. Da har du ikke bærekraftige statsfinanser. Så, slik jeg vurderer det da, så er eneste farbare veien det at vi nå snart begynner å kutte markert i alle fall veksten på offentlige utgifter. Og det vil trolig holde å kutte i veksten på offentlige utgifter. Altså den årlige vekstraten. Tall kan vi ta senere. Om det lar seg gjøre å kutte utgiftene, det er jo en problemstilling jeg ønsker å komme tilbake til senere. Men vi ønsker jo ikke, håper jeg, å ende opp med venezuelanske. Det kan jeg faen ikke si. Men det skjer ikke hva jeg mener. Tilstander. Ok, takk for meg. Tusen takk til Torgeir Høie for en interessant introduksjon. Nå skal vi få opp de 3 øvrige paneldeltakerne, og så skal de få hver sin kortere innledningsreplikk før vi starter debatten.
Så da vil jeg gjerne ønske velkommen til June Kristin Lima Bru fra Jæren Sparebank, Erling Holmøy fra SSB og Torfinn Harding fra NHH. Da kan vi kanskje begynne på enden her borte, og så får du en kort replikk, og så tar vi det i tur og orden før vi starter debatten. En helt kort en til... Ja, veldig kort. Okay. Jeg tror det å beholde oljefondet er ikke nok til å unngå å bli Venezuela. Det kan jeg si mer om etterpå, eller jeg kan si mer om det nå. Det handler veldig mye om hvordan vi bruker disse pengene vi allerede bruker. Det kan ha store effekter på norsk økonomi, det å bruke såpass mye penger over statsbudsjettet. Det er en kjempegod situasjon vi er i, men det er mulig å føre såpass dårlig økonomisk politikk at vi får mye lavere vekst enn det vi ellers ville hatt. Ja, jeg tenker jo det handler om forvaltningen av ressursene som vi har. Den norske modellen, jeg tenker med, det er jo ingen som bærer riggen også til å klare oss etter olje i forhold til trepartssamarbeid og hvordan den har fungert gjennom tidene. Vi har jo klart oss godt gjennom finanskrisen. Norge var et av de landene som mest gikk litt ubemerket gjennom det, mens andre land har hatt skikkelig store problemer på de fleste områder. I tillegg så har vi hatt oljekrisen her i Stavanger. Det snakket jo om at det var blod i gatene, men det går ganske greit faktisk. Vi klarer oss godt. Selv om 50 000 har mistet jobbene, så var vel 42% tilbake igjen i jobb allerede nå. Og de sier jo at det nå vil være en snuoperasjon, så det vil komme 22.000 nye jobber. Og i tillegg så har vi en godt utbygd infrastruktur. Vi fant jo olje samme tid som Angola for rundt 30 år siden. Og da, den forskjellen som er på Angola og Norge, den er jo enorme. Og de har jo med jo så pittesmå i forhold. Vi har 7 milliarder fad i reserver, mens Angola de har 9 milliarder, og du ser på snakk om Venezuela her, Torgeir. De har jo 297 milliarder fad i reserver, jo kjempestore, men hva som skjedde der i april? Der ble jo folk drept for opptøy mot samfunnet, og de måtte jo kutte strøm på respiratorene på sykehuset, men de er ekstremt rike. Så det er jo forvaltningen, som du sier, som er viktig. Som er godt rigget. Ja, takk. Erling? Ja, jeg er jo veldig glad i dette temaet. Og jeg tror det er veldig viktig at det kommer opp. Det er et tema som vanligvis har ligget mange år frem i tid, og når det blir smertefullt, men nå ser man at politikerne er opptatt av det allerede nå. Samtidig så vil jeg jo prøve å si at man må rasjonere litt med krisebeskrivelsene, for at det skal bli trodd. Norge er historisk og globalt sett unikt rikt. Og selv om veksten forventes å bli lavere fremover, også per innbygger, så vil vi vokse fra et rekordhøyt nivå. Det betyr at det blir mer i gjennomsnittsinntekt. Og det som jeg føler er problemet fremover, i større grad enn at vi blir altså ikke fattige som gjennomsnittsinnbyggere, vi blir enda rikere enn vi er. Men det er at det er et stort fordelingsproblem på gang. Fordi det som skjer er at en god del av de tingene folk vil ha mer av, både fordi vi blir flere tunge brukere av helse, omsorg og alderspensjoner, det finansieres ved skatt i dag. Og det er en veldig upopulær omfordelingsmekanisme. Det er veldig vanskelig å gå til valg på høyere skatter. Så jeg tror samtidig at disse tingene som vokser på det offentlige utgiftssiden, jeg tror det er god grunn til at det vokser, for først er det ikke så veldig mye man kan gjøre med de store poster som alderspensjon. Det er rettigheter. Det er tvungen sparing. Folk skal ha det de har spart til. Det er regler for det der. Helse og omsorg. Det ville være veldig rart at vi skulle kutte ned på ressursbruken til helse og omsorg når det blir flere gamle som trenger det. Og antagelig behovet, altså rysten, etterspørselen etter helse og omsorg, det å beholde et så godt liv som vi har lenger, det vil bare øke. Jeg tror det er veldig få som vil kutte utdanning til barnehager og skole. For å nevne noe. Så jeg tror egentlig det vil handle om fremover, det er å finne måter å finansiere det som de aller fleste vil ha.
på en mer populær måte enn skatt. Så jeg stopper der nå. Takk skal dere ha. Og bare for å rive beina helt ut av fra premissene for hele debatten. Altså, det vi sitter jo her nå, og dere spesielt, skal jo da på en måte spå hvordan ting utvikler seg. Jeg har, altså dette er jo endringsledelse, Svein. Altså, jeg er satiriker, men jeg er også USA-ekspert. Og det viser jo på en måte... Tidligere USA. Altså, vi er jo alle USA-eksperter i dette landet. Det er jo landets minst beskyttede yrkestittel. Alle USA-ekspertene som var på TV i valgkampen er nå på omskolering. Jeg er på NAV-omskolering, og så det har vært mer satire i det siste. Men det blir fortsatt invitert til nyhetskanalen, i den grad noen ser på det. For poenget er liksom, hvor, altså, vi som da skal analysere politikk, vi har oppdaget for lengst at politikk, det er så mye følelser, at det, på en måte, den rasjonelt tenkende politiske menneske har man nærmest sluttet å snakke om. En Trump kommer, og man begynner å analysere, okay, hva er det følelsene i befolkningen som gjør at han blir valgt? Ikke det økonomiske lenger, ikke hvordan samfunnsplanlingen henger sammen. Er det slik at dere som jobber med økonomi, analyserer, forvalter, opererer innenfor økonomifaget, altså er dere, kommer det et backlash her? Altså, er dere i stand til å spå det som skjer? Kan jeg få si noe som uten å komme inn på Trump? For det, jeg tror at det er viktig å si en ting som jeg ikke fikk sagt innledningsvis, som er hvor Norge er i en litt spesiell situasjon. Delvis på grunn av olje og måten oljepengene har blitt brukt på. Og jeg tror dette er en reell problemstilling. Og det er noe som statsvitere og noen økonomer har begynt å se på. Og det er det. Et flertall av de stemmeberettigede i Norge er enten ansatt i stat, fylkeskommune og kommune, eller har hovedinntektskilden ifra offentlig sektor. Hvis du ser, da ble jeg oppgitt med tanken. Altså, nesten alle vet at jeg har vært FRP-politiker. Altså, det er en trend som har vært frontkjemper under krigen. Du får glemme det aldri. Du tok feil, og så, ok, greit. Det er et problem. Tenk deg nå en veldig hypotetisk situasjon. At det er fint vær om sommeren i Stavanger. Og så ligger vi på Solastrand nå, sant, og skal bade. Og tenkte jeg også at det var fint og stabilt vær så lenge, at det to stykker dukker opp og skal selge oss is på stranden. For hver sin mobile isvogn, sant? Og de konkurrerer seg med blå. Og så ligger vi spredt nok så jevnt utover Solastranden. Og så, hvis de to konkurrerer med for flest mulig kunder, statsmulig omsetning, hvor vil de to bodene ende opp med stå til slutt? Ved siden av hverandre. Ja. Og det kalles for medianvelgerteoreme. De vil ende opp med å stå omtrent midt på stranden, rett ved siden av hverandre. Og i Norge har vi ikke et topartisystem, men jeg følte at valget nå, som valget sist, og da skrev jeg om dette i avisene, i Dagens Næringsliv, tror jeg det var, at valget står mellom to blokker som i alle fall gjelder hovedlinjene i den økonomiske politikken, ikke er så veldig forskjellige. Og det var noe som jeg opplevde internt, når jeg var med i FRP, det var det at når jeg meldte meg inn, så jeg tror partiet hadde en oppslutning med 1,7%. For det var ikke så mange liberalister i dette landet, sant? Etter hvert så vokste partiet, og så begynte det å bli mange som levde av politikk og bla bla bla, og så skulle de bli store og komme på Stortinget og få makt, og da merket du en enorm dragning inn mot sentrum, sant? Så det eneste som stod igjen med det sluttet var, følte jeg, det var en sosialdemokratisk økonomisk politikk med litt brunmaling, for å si det stygt. Hvis jeg kan følge til en liten ting, en av de tingene, jeg vil si dette, som virkelig irriterte meg når jeg var med i FRP,
Det var alle de som kom bort og sa til meg. Du, jeg greier ikke FAP, og det dere står for. Men dere har en jævlig god innvandringspolitikk. Og da ble jeg helt matt. For det var en av de tingene jeg var mest uenig med FAP. Så, poenget mitt er, vi har lagt oss et samfunn. Og dette er noe som har skjedd, det er ikke noe bevisst, det er ikke noe konspirasjon bak dette og sånt, men man lagde seg samfunn hvor det er slik at hvis den typiske velger er navlebeskuende, og jeg sier ikke alle er ikke det, det er mange folk som er ansatte i offentlig sektor og privat sektor som overhovedet ikke bryr seg om egen lommebok i stemme, selvfølgelig, de bryr seg om andre ting. Men hvis du tenker at den typiske velger er navlebeskuende, opptatt av seg og sitt, så er vi litt stakk med den politikken vi har. Som det du sier egentlig nå, at retorikken kamuflerer litt hvor enige vi egentlig er, for at retorikken er veldig polarisert. Og i mangel av en reell politisk diskusjon med reelle alternativ, takk for at du brakte frem det som skulle være poenget, på grunn av at den reelle diskusjonen om statens størrelse, om individets frihet, de viktige tingene, som det er grunnlag for å være uenig om, og det er ikke snakk om rett eller galt nødvendigvis, det er ulike preferanser, den har forduftet. Og det som har tatt og erstattet dette, det blir, føler jeg, noe emosjonelt våseri, som gjør at mange av oss, jeg følger ikke med på valgkampen. Vi skal ikke diskutere for mye valg eller politikk her i dag. Vi skal ta utgangspunkt i økonomien. Erling, du har bedt om ordet. Hvordan er, du er jo midt i en liksom, profesjonskamp nå om dagen, du, med litt ulike målemodeller og så videre. Vi skal ikke snakke for mye om det, eller det kan du snakke så mye du vil om det. Men altså, hva synes du at økonomifaget, altså deres evne til å analysere og spå, er truet? Jeg tror det å spå om hvordan alderssammensetningen og hvilke konsekvenser det får for norsk økonomi er noe av det enklere. Det ligger langt frem i tid, men det blir som å spå været versus klima. Det er helt forskjellige prosesser. Jeg tror det er vanskeligere å spå valutakurs om et halvt år enn det er å spå andelen 80-åringer i befolkningen om 40 år. Dette er meget enkelt å få greie på. Vi trenger ikke millimeter nøyaktighet for å se at dette blir en sterk økning i antallet eldre. Og dermed en stor økning i antall velgere som direkte har det offentlige, som er helt avhengig av offentlig politikk. I dag er det 18% av befolkningen, tror jeg, som er 67 år pluss. I 2060 28% i det mest realistiske byråalternativet. Og det er ikke flertallet, men det er ingen annen gruppe som er så svær som... Ja, dette var andel av belgerne, som har så enhetlige interesser. For det første så får de all sin inntekt nesten av pensjon, alderspensjon fra folketrygden. De får en del annet om, men det er det aller meste. Så er de helt avhengige av at eldreomsorgen er subsidiert, sterkt subsidiert. Egenandelen er der, men det er 85% offentlig finansieringsandel på eldreomsorg i snitt. Og helsetjenester er veldig mye av det samme, og de er de tunge brukerne av helse. Så jeg tror at dette bekrefter for så vidt det jeg sa i sted, at det er ikke noen vei utenom altså det å senke veksten i offentlige utgifter. Jeg skjønner egentlig ikke hva man da snakker om, fordi offentlige utgifter går til stort sett formål som folk flest vil ha. Jeg tror det er... det blir som å diskutere, ja, skal vi ikke utbetale alderspensjonsrettighetene? Skal vi øke egenandelene veldig kraftig på eldreomsorg? Hvorfor kan vi ikke like gjerne si at vi vil ha... Ja, hvis dette hadde vært markedsbestemt, så tror jeg faktisk at markedet hadde etterspurt mer av disse tjenestene her enn de hadde etterspurt feriereiser, hytte nummer to, bil nummer tre og så videre. Ja, bare kort inn her, kort replikk før vi går videre her, Torgeir. For det FRP du en gang var en del av, har jo forandret seg på dette. Mm. De vil jo heller ikke kutte disse offentlige tjenestene. Nei, nei, nei. Nei, FAP oppfatter jeg som at de vil ha både i pås og sekk. Vi stopper der, og så tar vi... Rune hadde bedt om en kommentar, og så Torfinn. Ja, jeg tenker jo det. Vi har jo et fantastisk bra samfunn. Og vi vet, jeg tror ikke vi er klar over hvor godt vi har det egentlig her.
hvis vi sammenligner med andre land og hva utfordringer de står overfor, så er vi, i forhold til det du sier, så må vi også rekne med at vi har en del utgifter. Det er jo på grunn av at vi har det livet som vi har. Og dette med kvinnene inne i arbeidslivet, jeg er eneste dame her på scenen, som jeg drar frem det. Og det er jo at deres, vår innsats i arbeidslivet, det betyr like mye helst mer enn hva oljepengene gjør. Så dette handler jo om hva vi skal gjøre etter olje. Hvis jeg forstått det, det er jo ingen egentlig som kan spå om 50 år. Hva skjer da når olje er slutt? Det er det prognosene sier. Men jeg tenker jo det at det nå er jo også... Jeg jobber jo også i bank. Det er jo kvinnedominert bransje. Der er det jo bruker mye deltid. Jeg tenker jo også at kanskje i fremtiden mulig om å gjennom å jobbe mer, alle. Og at vi har, for å få enda mer skatteinngang. I tillegg så tror jeg det er viktig med omstillinger. Jeg snakket med Ingebrek Årbakke, en av lederprofilene i boken min i dag tidlig. Så jeg skulle her og høre i forhold til hans kommentar hva de gjorde. For han de Årbakke har virkelig kjent på kroppen dette med omstilling nå. Og han sa nå at de har kuttet 32% av kostnadene sine. Og de har aldri vært så rigget og klar for konkurranse i forhold til noen gang som de er nå. Så han sa det jo hvis ikke den oljekrisen hadde vært der, så hadde de aldri kommet i den posisjonen. Og de har heller ikke lagt om produksjonen til andre næringer, sånn som mange andre oljeservicefirmaer har. De har holdt fast på det de jobber med. Så det de har gjort er at de har økt eksporten eller internasjonale markedet fra 10% til 30%. Og de ser jo bare uante muligheter i forhold til å gå ut. Men den situasjonen kunne ikke vært i hvis det ikke hadde vært for oljekrisen. For det var for høye kostnadsnivået, det var alt for høyt. De kunne ikke konkurrert om de jobbene utenlands. Så kanskje det også er sånn vi må tenke i forhold til at vi må få ned kostnivået. Alle må omstilles, og tenker jeg i offentlig sektor. Med digitalisering og teknologi og alt det som kommer inn der, det krever jo mye, men det vil samtidig skape noe nytt. Never waste a good crisis, som Obamas rådgiver Rahm Emanuel sa. Torfinn, ja. Bette More. Jeg har lyst til å kommentere på dette med framskrivinger. Fordi Erling sier at dette er enkelt. Og jeg tror jeg aksepterer at kanskje befolkningsframskrivinger er noe av det enklere å gjøre. Jeg er ikke helt sikker på at hvis vi går 15 år tilbake i tid, at vi og SSB faktisk fanget opp den store innvandringen fra de nye EU-landene, eller flyktningkrisen som den kalles i 2015 for eksempel. Sånn, da går jeg 15 år tilbake i tid. Disse framskrivningene går 100 år fram i tid. Men la oss akseptere det premisset at dette klarer vi på befolkningen. Det er allikevel to ting til du trenger for å si noe om effekten på velferdsstaten. Det ene er ordningene, skattesystemet, ordningene, utgiftene og altså inntektene. I min verden så tilpasser dette seg velgerne kontinuerlig stemmer på partier som har en realistisk politikk. Så dette er det vi kaller endogent. Dette er utfall av hvordan verden ser ut. Det andre er jo selvfølgelig hvordan folk responderer på endringer. Om det er endringer ellers i verden, om det er endringer på teknologi, om det er endringer i skattesystemet. Hvor mye jobber folk under et gitt trygdesystem uten et gitt skattesystem? Ikke sant? Og disse tingene, vil jeg påstå, er relativt dårlig behandlet i det modellopplegget som Erling legger mye tillit inn i. Så det er ikke sånn at disse tallene nødvendigvis er fakta. Dette er en spesifikk analyse, en spesifikk modell. Så vi må ha litt ydmykhet overfor at det er ikke sikkert at det går så dårlig. Det er ikke sikkert at det går så bra heller. Men dette er ganske krevende ting, det er masse usikkerhet rundt det. Og Erling har bedt om ordet, men bare for å legge til et poeng her. Altså, det du snakker om, Torfinn, er jo at Norge er et lite land i verden, som Korvald sa en gang, og disse utenlandske politiske faktorene som vi kanskje ikke kan spå, og som vi kanskje ikke klarer å styre. Hvordan spiller det inn? For eksempel, vi har en restriktiv innvandringspolitikk, men vi vet jo samtidig at det var den dealen som EU gjorde med Tyrkia, som gjorde at den flyktningekrisen, eller krisen stoppet opp, er det ikke, men flyktningestrømmen stoppet til Norge og Europa. Erling? Jeg fikk jo bare lyst til å kommentere noe jeg synes var viktigere enn akkurat det der, men... Kjør på! Jeg men gjør som politikere, du må bygge bro til det du vil prate om. Lat som du svarer på spørsmålet. Ja, jeg får prøve. Håper da at det klaffer da.
Nei, jeg insisterer nok på det at det å gamble på at ikke det er ganske sikkert at vi får en sterk økning i andelen eldre, og at det har en veldig det er arbeidskrevende, men det er ikke noe intellektuell bragd å si, regne ut liksom effekten av det, hva det vi har på å si for offentlige utgifter, gitt dagens system, selvfølgelig. Og det er ikke sånn at fremtiden er... Altså, alle vet at fremtiden, alt det som har skjedd, ikke er sikkert. Jeg vet ikke om noen som ikke på en måte tar hensyn til at det er usikkert. Spørsmålet er om det er skjevt. Og størrelseordene her er likevel såpass opplagte at man må ta høyde for det og basere politikk på det, for det. Heldigvis så har vi gjort det i Norge i veldig stor grad. Vi har hatt en handlingsregel som er sånn at oljen, ja, den er ferdig pumpet opp, men oljepengene er jo der. De har skiftet form, og det har blitt 8000 milliarder til oljefondet nå. Ja, men problemet... Det sørger for at vi stadig vekk, eller til evig tid, kan høste av denne reglen. Jeg tror på en måte at den vil komme en stadig sterkere press etter hvert som at behovet for å øke skatter øker. Og så har vi en sånn elefant i rommet som heter oljefondet, hvor det er 10 000 milliarder å ta av. Det er veldig, veldig fristende, men det er selvfølgelig å pisse bokstav når det fryser. Ja, men jeg tror det er veldig viktig å få fram noe du selv, Erling, har sagt tidligere. Det at det liksom, poenget er det at det er et oljefond som slutter å vokse fordi at staten ikke lenger har store overskudd, er ikke noe som egentlig betyr noe i det lange løpet. Fordi at si at oljefondet, eller statens finansielle formue, la oss anta nå at den er 10 billioner kroner, eller 10 000 milliarder kroner. La oss si at forventet av nominelle, du sa ikke nominelle kroner, for det er lettere å forstå for flest, ok? Anta 2% inflasjon hvert år. Forventet avkastning, la oss si det er 5% per år, ok? Det er da 50 milliarder kroner, sant? Hva er så brutale å gjøre det her? Vi burde jo ha veldig god hjelp. Det sitter jo en sal full av økonomer og økonomi-interesserte. Han har ingen kalkulator. Is there an economist in the building? 500 milliarder, ok, for jeg regner seg mitt så tenkte jeg bare billioner, ok. Avkastningen på dette fondet da vil være 0,5, snakker jeg billioner, så holder jeg tunge forholdsvis rett i kjeften. Avkastningen på dette fondet vil da være 0,5 billioner kroner. Men det vil være det, hvert år, sant? Hvis ikke fondet tilføres nye midler, så det vokser. Og avkastningsraten er 5% nominelt. La oss nå anta at det er tilfellet. De legger opp til at oljeskatten, den direkte overføringen til staten fra oljeproduksjonen som fremdeles pågår, er ca. 0,1 billion kroner. Nå har jeg lært å holde med til billion. Okay? Så da har du 0,5, så la oss anta at det fortsetter i evig tid. Bare for å regne litt på det. Da har du 0,6 billioner i faste inntekter. Ok, så er offentlige utgifter i fjor, de var 1,6 billioner kroner. Og offentlige inntekter, skatteinntekter, utenom oljeskatten, var 1,3 billioner kroner. Og da har du et regnestykke som du kan løse. Du har en ligning du kan løse. Og det er... Anta da at offentlige utgifter fortsetter å vokse med 5% i året. Ok? Og at skattegrunnlagene og dermed skatteinntektene øker med 4% i året. Som ikke er helt urimelig. Da vil den norske stat eller offentlig sektor ha et underskudd fra med 2024. Det her du må gjerne finregne og korrigere meg. Men dette er, tror jeg, rimelig riktig. Ok, men for å vise liksom her at det kan endres. Si da at du kutter veksten i offentlige utgifter til 4% per år og holder de andre parametrene stabilt. Inntekten øker 4% per år, altså inntekten fra fastlandet, og
utgiftene øker 4% per år. Det heller går ikke, men det går et stykke lenger. Det går til ca. 2034. Okay. Så snu på det da. Hvis du greier få en økning i verdiskapningen i fastlandet gjennom økt produktivitet, økt produktivitetsvekst, unnskyld, og eller økt tilgang av timeverk, enten flere arbeidstagere eller at folk jobber mer per vega de jobber. Si at den øker, si at du får en økning i inntektene som er på 0,5%, nei, som er på 5% per år, og har en økning i utgiftene på 4% per år. Vet du hva? Da er det plain sailing. Da får vi alle underskudd. Da kan vi sitte her om noen år og begynne å diskutere. Skal vi ha nye, det vi i Norge kaller for reformer, som betyr økte offentlige utgifter? Eller skal vi velge å senke skattesatsene? Så det dreier seg om noen få prosentpoeng. Men det dreier seg om å holde disse i det lange løp. Ikke fra år til år. Torfinn hadde en replikk. Ja, en replikk. Altså, oljefondet har jo blitt... Jeg var ikke sikker på helt om du mente å si at oljefondet ikke er så stort. Og det er klart vi kan ikke redde oss helt på oljefondet. Men det er klart det er dobbelt så stort. Valutainntekten fra avkastning på oljefondet i fjor var dobbelt så stort som valutainntektene fra hele fiskeindustrien. Så det er ganske betydelig etter hvert. Men hvis jeg kan si litt mer, altså grunnen til at jeg nevnte dette med adferd og at skatter og velferdsordninger vil justeres over tid, det handler jo ikke først og fremst om Erling sin modell, ikke overhovedet. Det handler om at jeg tror dette blir veldig viktig, for vi skal tenke på hvordan Norge skal håndtere en situasjon med en mindre oljesektor. Ikke sant? Og det handler om at vi klarer å sette oss i en situasjon der vi er gode på omstilling. Ikke sant? Det handler om at vi er konkurranseutsatte. Det handler om at vi ikke bygger ut en for stor offentlig sektor. Det er klart at vi ganske lenge kan skjerme oss nå. Ikke sant? Vi har, og det har skjedd i andre land, Nederland for eksempel. Ikke sant? Men på et eller annet tidspunkt så må man da gjøre store reformer. Men det er her dette, det er det som er, jeg tror, den viktigste utfordringen for norsk økonomi. At vi sørger for å gi plass til vekstskapende sektor, og det er typisk privat sektor. Ja, for det, altså, ikke for å kalle deg for pessimistisk, men disse her bildene som vi tegner av hva som kan skje, tar ikke det litt lite høyde for at folk faktisk finner på nye ting? Underveisen har vi med sånt her og foreslått noen ting, men sånn som June skisserte, så er det jo folk som gjør store endringer, får til nye ting underveis, som disse prognosene kanskje ikke tar opp i seg. Kan jeg, du kan kommentere, så skal jeg oppføre noe å si noe først. Det var veldig diktatorisk sagt, unnskyld. Men vi var jo styttet til spørsmålet. Nei, det var egentlig begge to. Ok, da vil jeg svare først, for jeg vil bare si det at i deres rapport, unnskyld, som kom i går, dere kom med en veldig god rapport. Dere anslår, og det er basert på de siste 10 årenes erfaring, at produktivitetsveksten i fastlandet, dere antar den blir 1% per år fremover. Og den har vært 0,9%, 0,8% de siste 10 årene. Og dere anslår at timeverkene vi jobber øker med 1% cirka. Nei, forresten, det skal vi være forsiktig med sikkert dere anslått. Men historisk, de 10 siste årene, så at vi jobber målt i timeverk totalt sett i Norge, altså til hensyn til befolkningen, så har timeverkene økt med 0,8% per år. Hvis du legger de to tingene sammen, så får du en vekstrat i fastlandsøkonomien på 2%. Da er det veldig vanskelig å få noe sær som er en 2% økning i skatteinntektene fra fastlandet. Derfor er det veldig viktig det som Torfinn sier, og som flere sikkert er inne på. Vi må prøve å få opp produktiviteten. Men det er et stort problem her, Anne. Det er det at produktivitetsveksten dabbet av, ikke bare i Norge, men i veldig mange andre vestlige land, USA også, før finanskrisen, cirka rundt 2005, uten at jeg kjenner til at noen økonomer er greit å identifisere hva det skjedde.
Erling, kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg med å svare på? Ja, det kan. Nei, jeg kan ikke det, for jeg satt jo denne som rekkenøkker sekretariat i den produktivitetskommisjonen, og det en gåte hvorfor produktivitetsveksten har falt til å blitt så lav. Men problemet, altså, både det som politikerne sier på tvers av farger, det at løsningen på dette her, det at vi skal jobbe mer, da øker skattegrunnlagene, og vi jo så friske enn når vi blir eldre og sånt, så det kan vi godt gjøre. Det en appell om dugnad. Det ikke noen politikk. Det en bønn. Og erfaringen viser at folk som blir rikere, de vil ha både mer forbruk og de vil ha mer fritid. Lørdagsfri kommet for å bli. Femte ferieuke kommet for å bli. Folk har hytter, mer enn før, og så videre. Jeg tror fortsatt at den der utviklingen vil pågå. Folk vil ha mer fritid. Så skal man være mer effektiv. Og det veldig fint hvis man klarer å bli mer effektiv, for det å få mer for ingenting. Det og sånn, det har jo alltid vært en slags prosess for å få det til. Nå går det nok veldig sakte, selv om det massevis av krediter å se. Om det hadde gått raskere, så hadde det løst veldig mange problemer. Man hadde blitt rikere selvfølgelig, for å få mer for mindre, men akkurat dette problemet med å finansiere offentlig velferd hadde ikke blitt noe særlig påvirket av dette. Det blir litt vanskelig å ta den historien. Jeg skal heller si det jeg tror vil være mye viktigere fremover for å få til dette her. Jeg tror nemlig ikke det slik at det noe ønske befolkningen om at vi fremover skal ha mindre helse og omsorg, vi skal kutte alderspensjoner, vi skal kutte skole og barnehager, og dette de viktigste offentlige utgiftene. Dette vil folk ha. Og det mange gode grunner til at dette offentlig finansiert. Det jeg tror det må handle om fremover, det at man finner måter å finansiere disse tingene som gjør at folk skjønner vitsen med skatt. Man må pakke inn skattene på en måte som gjør at folk skjønner at dette vil jeg måtte betale selv, hvis ikke dette ble betalt av det offentlige via skatter. Svenskene, da de reformerte sitt pensjonssystem på begynnelsen av 90-tallet, så var en integrert del av en pensjonsreform å gjeninnføre et trygdebudsjett. Vi hadde også i Norge et trygdebudsjett da folketrygden ble opprettet i 67. Poenget til svenskene var å synliggjøre at ca. 20% av lønna di, som vi førte til skatt, det tvungen sparing. Det offentlige sparer på vegne av deg selv, og hvorfor gjør det? Jo, fordi det noen, en betydelig minoritet i befolkningen, som ikke ville fiksa og spare selv hvis de ble overlatt til det ansvaret. Og vi ville likevel hjulpet dem når de kom i ulykka, eller ble gamle og ikke kunne forsørge seg selv, og da ville alle de som hadde betalt, det vil si at vi ble lurt, vi vil heller ikke betale, vi skal også ha det gratis. Så dette, ha dette offentlig, det en fornuftig løsning. Sånn kunne man fortsette på de viktigste utgiftsområdene. På helseforsikringer har man i mange land obligatoriske offentlige ordninger tilsvarende med eldreomsorg. Og denne måten å gjøre det på, det synliggjør at pengene går til fornuftige ting, som det ikke noe vits å diskutere. Vi snakker om nivåer på disse tingene som det bred konsensus om. Så hvis man vil ha mer enn det, så får man kjøpe det privat, via forsikringer eller annet. Dette vil også synliggjøre kostnadene, slik at vi fikk en bedre prioritering mellom disse godene og privat forbruk. Jeg tror ikke noe på at når du blir rikere fremover, at det uten videre skal prioriteres til privat forbruk. Jeg tror at disse godene individuelle goder, som man uten et stort offentlig tilbud, så ville man kjøpt det selv privat, og det gode grunner for at det blir dårligere løsning samfunnsmessig, enn at det offentlige fortsatt regulerer det. Men det må gjøres på en bedre måte som motiverer folk til å skjønne hvorfor vi betaler disse tingene, og synliggjøre kostnader slik at vi får en bedre beslutning når det gjelder å avveie disse godene mot andre goder. Juna vet du kommentarer først, og så Torfinn. Ja, jeg tror det enormt viktig å holde fast på den norske modellen på trepartssamarbeidet, for at det har vist seg har fungert gjennom en årrekke, og her i Stavanger spesielt har man opplevd et press på akkurat den norske modellen, spesielt på grunn av det er så mange utenlandske selskap som til stede her. Og lederne de rapporterer jo om at det er mange medlemmer som opplever en helt annen behandling i forhold til norske selskaper og hva de har rett til og ikke rett til. Og når det kommer til stykket, så vekst, det handler jo om å ha jobb. Og hvordan leder de ulike bedriftene og den skatteinngangen, hvordan gjør det i tråd med den norske modellen med inkludering og medbestemmelser, og at den tenker det skaper motivasjon. Vi har jo et høyt kostnadsnivå her i Norge, men
Men det jo egentlig bare bra, for det viser jo at en deling av godene i samfunnet. For bedriftseierne, de må betale en høyere lønn til arbeidstakerne, og det skaper igjen en motivasjon for å skape en effektivitet og yte mer. Og det vil en automatisk gjøre hvis en får mer betalt for det. Så å holde fast på den norske modellen med deling og det samarbeidet mellom arbeidstakere og arbeidsgivere og staten, det er enormt viktig. Det var jo veldig kritikk også med den på 80- og 90-tallet i forhold til amerikanske modeller, at dette med fagforeninger, det bare bremser all vekst. Det var jo ikke lønnsomt i det hele. Men det viser seg det er jo stikk motsatt. Historien forteller jo noe annet. Jeg må si litt oppfølgingsspørsmål. Er det sånn at den amerikanske drømmen lever best i den norske modellen? Altså, USA opplever problemer med sosial mobilitet, det med geografisk mobilitet, mens i Norge har vi alle de tingene som man later som man har i USA. Stemmer det? Ja, vel, jeg er jo av den oppfatning og tro at jeg tror at mange land har mye å lære av oss om måten vi forvalter goden og hvordan vi også opererer samfunnet både med likestilling og løfter opp alle parter og med gjensidig respekt at vi hører på hverandre. Men samtidig så kan du ikke bare ta norsk modell og stappe den inn i et annet samfunn at det vil fungere akkurat likt der. Men det går an å ta element av den i forhold til det. Bare veldig kort spørsmål, bare som prøv å forstå. Så hvis vi nå aksepterer dette kostnadsforløpet, da, ikke sant? Dette blir dyrt, det er mange eldre, vi har gode ordninger. Og så hørte jeg på debatten, Erling, at du sa skattegitt det, så er skattetrykket i 2050 60%. Er det noe? Ja, på en helt spesiell måte, men... Så mitt spørsmål er, hva er det som kommer til å gi her? Eller er ideen å prøve å motivere folk til å betale 60% skatt? Noe må gi. Noe må altså, gi. Jeg tror at de formålene som disse tingene går til, om det blir offentlig og betalt via en eller annen offentlig tvungen forsikring, som mer øremerket enn i dag, eller om det blir betalt i skatt, eller om det blir et mye mindre offentlig tilbud, så vil den skatteletten som det er en reduksjon i det offentlige tilbudet gir rom for, den vil i stor grad bli brukt til at du selv betaler for disse tjenestene privat. Så realøkonomi, som vi sier, altså hvor mye helse, omsorg, utdanning og så videre vi får, det tror jeg kanskje vi ikke vil bli så veldig forskjellig. Men det er en helt annen måte å finansiere det på og betale for det på, og jeg tror at det er ganske mange fordeler ved å ha skattefinansiert produksjon, akkurat disse tjenestene her, og at det er store fordeler ved å ha den obligatoriske sparingen som ligger bak 40% faktisk av disse offentlige utgiftene, skatteinntektene blir brukt til å dele ut igjen. Det er ikke, absorberes ikke av det offentlige. De absorberes av private, for det er en penger utbetalt fra meg i en tidlig livsfase til meg selv i en senere livsfase. Realøkonomisk er det i grunn sånn det er. Jeg er litt nysgjerrig. Altså, vi har en økonomikonferanse nå over 3-4 dager faktisk. Og det er gode analyser her, åpenbart, og det er det ene om veldig mye også. Men blir dere lyttet til? Føler dere at politikerne lytter til de økonomiske analysene? Vi har diskutert om hvor etterrettelig det er. Det er en ting. Men blir man lyttet til? Jon Hustad i går snakket om at Jens Stoltenberg var på den siste statsministeren som var veldig økonomisk fundert. Og pedagogisk og evne til å formidle det. Altså, drukner disse analysene litt i det føleriet som vi var inne på tidligere i dag? Jeg tror det er to veldig gode eksempler på at dette blir lyttet til, og det er handlingsregelen for bruk av oljepenger, og det er pensjonsreformen. Det der hadde vært veldig vanskelig å få til. Det å få til en kostnadssenkende altså pensjonsreform, som innebærer at hvis du ikke jobber lenger, så får du klart mindre i pensjon hvis man ser litt lenger frem i tid. Og se at det var et godt grep av mange grunner, både for offentlige finanser og for å stimulere arbeidstilbudet. For det er bedre at vi jobber noe mer enn vi selv vil her i landet, samfunnsøkonomisk. Og det med handlingsreglene så får oss til å se langt frem, for da det ble innført så var det en lang periode hvor det var fullstendig skyfri himmel, statsfinansielt. Og jeg tror det å tallfeste og visualisere fremtiden, og for å gi den en viss sjans opp i den løpende politiske hestehandelen, det var veldig viktig, og det er for to kjempeviktige mekanismer i Norge som holder veldig mye på plass.
Jeg enig når det gjelder, du har et godt poeng når det gjelder pensjonsreformen, for det var faktisk en viktig og god reform så langt som den gikk, som var med og reduserte veksten i offentlig utgifter. Og det viser også liksom, parti. Den fører til at det øker akkurat nå, så det en veldig viktig årsak til at offentlig utgifter vokser. Fordi folk får lommepenger nå, for flere kan gå som 62, men det får vi igjen, for de får mindre igjen. Ja, jeg med på det dynamiske klassementet. Men det andre du sa, jeg uenig i, når det gjelder handlingsregelen. Før handlingsregelen så brukte den ikke, skulle ikke bruke oljepenger. Handlingsregelen var nettopp noe som kom på grunn av press fra FRP og andre, om at den ønsker å bruke oljepenger, men i begrenset grad. Men så har det med å bruke oljepenger, opprinnelig var det snakk om ikke å blåse opp nødvendigvis offentlig sektor. Det var snakk om også mulig å kunne senke enkelte skattesatser, som mente var høye, og som skapte mindre effektivitet i økonomien enn ønsket. Men det vi har sett er både at fordi at oljeprisen i en periode var ekstremt høy, og vi produserte veldig mye olje og gass, så ble oljefondet ekstremt stort, så sank kronekursen nå i det siste, og så har det blitt enda større mål til kroner, så disse 4% har blitt grell med penger. Right? Og så brukes alt de kan innenfor handlingsregelen nesten, og det brukes til å blåse opp utgiftene til myndighetene. Og, men jeg tror det du sier om å finne på sånne ting som sånn som du snakker om svenskene gjør. Jeg tror nok at det blir mye av det vi får fremover. Men jeg tror ikke det løser det grunnleggende problemet. Og det at en dag så vil, hvis ikke du snakker om genuint, at folk skal begynne å betale konkret for tjenester produsert av staten, som om staten var en privat produsent. Men hvis det var tilfellet, så forstår jeg ikke at de kan produseres privat. Nei, men det har ikke jeg foreslått. Nei, men det virker meg som du foreslår skatter, men på en måte tåkelagt litt. Nei, jeg foreslår at det er med større grad av øremerking til viktige hovedområder som dekker rause minimumskvanta, som det er stor konsensus om at du må ha. Det er sånn det er. Det er ikke noe eksperiment i dette. Det er sånn det er i faktisk mange land på kontinentet, og som sagt, mange har helt andre pensjonssystemer, hvor det er mye, mye mer direkte sammenheng mellom det du tjener og det du får som pensjonist, og folk skjønner at det er snakk om en form for sparing. Vi fortsetter runden. Bioøkonomer lyttet til. June? Ja, nå vet jeg ikke om jeg svarer på det rette spørsmålet, men det jeg tenkte på i forhold til fremtiden, så tenker jeg også det viktig å ta det som er inne på her og ha kritisk blikk på nasjonalregnskapet vårt. Og da tenker jeg også fremtidig, kanskje det vil også føre til en endring i forhold til samarbeidsprinsippet, altså da i forhold til politisk, at den blir tvunget til å samarbeide enda mer om å se på kostnader og hva som er viktig og ikke viktig. Nå går han jo til valg på ulike velferdsordninger, og vi stemmer på i forhold til det at du skal få den skolen, og den er viktig. Kanskje at i fremtiden så må vi ha en litt annen måte å se på utgiftspostene, at den må skrelle seg ned at det er nødvendig, det er ikke nødvendig. Og kanskje i tillegg så må vi begynne å se på arbeidsmiljøloven. Der er det jo mange ting for som arbeidsgiver så kan være en stor kostnad. Vi har store goder. Er det ting vi må regulere der, for eksempel? Og i forhold til andre utgifter vi har, så kan det bringe frem at en må se på det med mer kritisk blikk. Men også spesielt med det samarbeidet mellom partiene blir gjerne ekstra viktig. Ja, jeg burde kanskje ikke si dette, men jeg synes egentlig ikke det er så verst, skal jeg være helt ærlig. Vi har jo, når jeg sa dette på litt tabloide med Venezuela, så vi har jo så langt unngått kanskje de verste liksom, Petro-populistene egentlig. Og vi har ganske rasjonelt opplegg. Det har vært litt lett å være politiker de siste 15 årene, så vi har ikke liksom, fått testet det ordentlig. Er ikke vi det eneste landet i hele verden som har en statlig drevet oljesektor hvor det har gått bra? Ikke sant? Nå er ikke vi har noen forskning på Universitetet i Stavanger faktisk som viser at det er ganske mange land som har klart seg godt med naturressurser som olje. Venezuela er ikke et av de. Men
Men vi har hatt et veldig rasjonelt rammeverk, og det viktig å minne oss om at det klart det ingen andre land som i den statsfinansielle posisjonen. Så liksom at liksom problemstilling nummer en i Norge at staten går tom for penger. Det tror jeg ser litt sånn underlig ut da, med internasjonale øyne. Time will show. Vi så å si ved veis ende. Par møter igjen her. Kan vi avkreve noen korte svar fra dere, som oppsummerer litt grann dagens tema? Så vi har jo spurt veien til trelldom. Hva skjer når olja ikke lenger bærer velferdsstaten? Og så var vi litt tidlig kjapt ute med å prøve å dempe litt og si at det noen år igjen, for å si det sånn. Og det kanskje flere ting vi skal leve av, og kanskje oljen en av de langt fremover. Men er det grunn til optimisme eller pessimisme? Og eventuelt, hva det som den avgjørende faktoren, mener dere? Helt kort. Begynner med Erling. Ja, jeg tror det ikke noen krise når det gjelder nasjonal rikdom. Vi blir enda rikere enn før i snitt, men det blir en tøffere fordelingskamp. Fordi det de eldre og andre som ikke jobber, de skal også ha del i veksten, og da vil med dagens system skattene måtte bli høyere, slik at det ikke lenger snakk om å fordele vekst, men at noen må gi fra seg noe for at andre skal få noe. For å løse, eller for å smøre den omfordelingen, så tror jeg at man i større grad må øremerke viktige skatter til bestemte hovedformål. Autonomt, altså selvstendig trygdebudsjett, noe på eldreomsorg, noe på helse, for å starte der. Det vil gjøre det lettere. Det ikke noe quick fix. Dette koster, og det skal koste. Dette vil folk ha. Norge i ingen umiddelbar økonomisk krise. Staten har bunnslide finanser, tilsyneladende. Men den vekstraten som har sett nå, uavhengig av fargebreieringen de siste årene, ikke opprettholdbar. Et eller annet må skje. Gudene vet hva som skjer. Jeg håper at det blir en slags form for ungdomsopprør mot velferdsstaten. Alternativet at de migrerer. Hvis ikke de elsker å jobbe for fylkeskommunen, da. Svein gjør det. Jeg synes jo at myndigheten gjør en veldig god jobb, for vi har det jo så bra som vi har det. Det er jo grunnen til den jobben som de har gjort. Og i fase synes jeg også det viktig med de offentlige tjenestene som vi har. Det er jo på grunn av at dataanalyser og lærere, utdanning, helse, omsorg, ikke minst også dette med barnehager, så gjør at det er enklere for kvinner å være i jobb. Det tror jeg det er enormt viktig. Så jeg håper jo at de opprettholder velferdsstaten, og at ungdommene er med på og ser hvor viktig den er. Jeg var på en sånn arbeidslivskonferanse med Finans Norge, så så jeg mot 2022, og da var det en som driver noe som heter Future Leaders, som snakket om millennium, så hun var litt sånn kule på scenen. Og sånn, men jeg ble litt bekymret i forhold til det hun sa, for at hun var veldig opptatt av at arbeidsgivere må tilrettelegge for ungdommen. De kommer på jobb når de vil. De jobber på helt andre arena, og det må arbeidsgiverne forstå at sånn er det. Det er ikke sikkert de kommer klokka 8, for de har en annen klokke inni seg. Og da tenker jeg, da er jeg veldig gjerska, så sa jeg, her handler det om å brette opp armene og jobbe. Effektivisere, omstille deg, og få og lønnsomhet. Fokus på resultat, det er viktig, og det må gjøres mer i offentlig sektor, at den får den drillingen inn, at den må tenke enda mer resultat, kan få igjen for den jobben den gjør. Ja, så ungdommen emigrerer. De siste årene har vi vært vant til at hvis du forlater Norge, så blir det dårligere. Ikke sant? Det har vært veldig gode tider. Så akkurat det tror jeg kanskje vi skal vende oss til, at det kommer ikke til å være sånn at vi er så rike i forhold til resten av verden. Men vi kommer sikkert ikke til å lide noen nød. Vi kommer til å ha veldig gode liv. Men jeg tror liksom for økonomisk politikk så er det absolutt en del ting å ta tak i. Det handler om å få opp sysselsettingsandelen, det handler om å reformere offentlig sektor, det handler om å få mye ut av de pengene vi faktisk bruker. Nå har jo Eirik allerede outet meg som offentlig tilsatt. Jeg jobber med digitalisering i fylkeskommunen. og hvis noen av dere fikk med dere hva fylkesrådmannen gjorde når han la frem budsjettforslaget siste uke,
så var det første punktet på agendaen var faktisk digitalisering og effektivisering. Og det synes jeg også var veldig kjekt, for det er helt klart at det er et kjempepotensial der. Og hvis vi skal oppsummere litt hva som har blitt sagt her, så er det jo overraskende lite uenighet. Altså, jeg tror vi kan gå ut herfra og senke skuldrene og tenke at dette skal gå bra. Men vi må brette opp armene og gjøre noe. Og så er jo da diskusjonen hva vi skal gjøre. Hva du sier, Jon? Ærmene, unnskyld, jeg skal brette opp ja. Ærmene. Ærmene må vi brette opp. Takk. Og så er det også godt å se på at det heller ikke er for mye konsensus, for det er en uenighet, men og det, den kanskje vi må dyrke litt, den uenigheten, sånn at disse stemmene kommer fram, for vi må ha denne debatten, for vi må finne ut hva vi skal gjøre når vi bretter opp ærmene. Og så lover vi klokka 8:30 på KK, Sting nere, World Coconomic Forum, all makt, blir bare tøys, garantert ingen analyser for de som skulle frykte det. Håper vi ser så mange som mulig av dere der for en time med ren satire, og tusen takk til alle som kom her i kveld, og veldig mye annet spennende resten av uka. Lykke til. Og tusen takk til paneldeltakerne. Takk.